Her har jeg både glassemballasje og metallemballasje. Og som dere vet kan jeg kaste begge deler i samme dunk, som for eksempel denne metallboksen. Når jeg kaster metallboksen ned i konteineren, får det et nytt liv der de smeltes om og blir laget noe nytt av. Det finnes flere typer metall som kan kastes inni her. Av det kan vi lage forskjellige ting, som for eksempel sånne felger. Men hvilke andre ting kan lages av det metallet som samles inn? Kan det lages binders, eller kan det lages fly?